Hei alle sammen, og velkommen til en video jeg ikke trodde jeg skulle lage i år. Jeg var egentlig ganske sikker på at jeg var ferdig med å lage lange YouTube-videoer. Men nei da! Har dere da tittet litt på andres profiler og sett at det er mange som rater andre sykler? Og det fikk meg litt å tenke at, det kan jo jeg gjøre også. Så da skrev jeg en melding på YouTube, TikTok og Instagram om at dere kunne sende meg bilder av syklene deres, så jeg kunne gi dere min faglige ekspertise i å rate syklene deres fra karakter S til F. Jeg er en selvtitlert rating-ekspert og har bred erfaring med å rate diverse ting. Så hvis dere ville ha sykkelen deres roasted eller rated, så måtte dere sende meg bildet av den på Instagram. For som vi vet så er Instagram mye bedre enn TikTok på alle mulige måter, og det holder alt veldig mye ryddig og enkelt for meg. Jeg trodde ikke responsen skulle være så stor som den var, og jeg har fått inn en hel haug av sykler som skal rates av meg her nå. Og jeg får nok dessverre ikke plass til alle bidragene deres i den ene videoen her, men hei, da blir det sikkert en del 2 en eller annen gang i fremtiden. Vi får se. Så før vi starter skal vi bare kjapt gå gjennom reglene her og vise hvordan denne rating-greia her fungerer. Regel nummer A. Jeg ba om kun ett bilde per person. Med en liten sånn der under. Sender du flere, så kan jeg velge ut det dårligste bildet ditt. Regel nummer B. Må være tohjuling. Moped og Harley er ok. Regel nummer 3. Skriv at du ønsker Instagrammen din på bildet. Hvis ikke, så bare setter jeg deg som anonym. Regel nummer C. Du må tåle å bli roasted. Eller dissa, om du vil. Og siste regelen, nummer X. Er kvaliteten på bildet du tar. Så vi tar liksom til betraktning av hvor du har tatt bildet, værforhold, etc. Ting du ikke kan kontrollere også da. Litt mer in-depth her også, som ikke er regler, men det er litt sånn hva vi rater her da. Siden jeg har minimalt med kunnskap om speks og alt annet dere selv kan om dere sykler, så går denne ratingen her mest ut på utseende og kreativiteten dere har lagt i sykla deres. Og selvfølgelig hva jeg synes er fett da. Du kan ha din egen mening, men som rating-ekspert så vet jeg bedre enn deg, og du må bare sitte der og akseptere det. Har du en annen mening, så tar du feil. Da blir det veldig mye prat fra min side, som det alltid pleier å bli på videoene mine, beklager det. Men la oss bare komme i gang med første bilde. Første bildesender sendte ikke bare ett, men 2 bilder. Og ref regel nummer 1, paragraf 0, så kan jeg velge ut det dårligste bildet. Et valg må tas, og jeg må dumpe et bilde. Og i dette tilfellet så tenker jeg at vi tar bort det dårligste bildet og rater det beste. Ser at du har brukt veldig mye tid på å lage denne her, men spørsmålet er, kan den wheelie? Jeg tror ikke det altså. Jeg kunne ha dumpet den nederst på karakterene her, men kreativiteten og dedikasjonen med maling gjør at den faktisk kommer på en D-karakter. Det ville vært høyere hvis den kunne kjøre. Vi ser neste på lista. Dette er en kompis sin sykkel, en BMW S1000 RR. Dette er Jøst Robban sin, og den er en av mine favorittsykler. Det er så mye som er gjort med denne her. Det er ikke folie, det er lakkert. Frontlyktene er spesiallaget for nøyaktig den sykkelen her. Altså, penger har ikke blitt spart på den sykkelen her. Den har alt av utstyr som du kan tenke deg på en supersykkel, men igjen, det er ikke det vi rater her. Vi rater utseendet på sykkelen og kreativiteten. Ikke like mye kreativitet som første bilde, men dette her er en sykkel som faktisk kan ta wheelie og kjører. Og det er kanskje litt sånn biased av meg siden det er en kompis sin sykkel, men regler er regler. Jeg synes at sykkelen her er blodfett, så dette her blir en karakter S. Neste på lista, Rookie MC sin R1, og jeg har bare kjørt med Rookie en gang tidligere, og den sykkelen her er jo også helt insane. Jeg tror, hvis jeg ikke husker feil, alt er karbon. Det er ikke noen ting som er aluminium her, holdt jeg på å si. Men jeg husker ikke om det stemte da. Men ut fra bildet her, så kan vi jo se Akrapovic-potta, eller hvordan man sier Akrapovic, Akrapovic. Sånn er det man sier da, Akrapovic eller Akrapovic, jeg vet ikke. Sykkelen er i hvert fall blodfett, og den går blodfort. Men vi rater bildet, og bildet er tatt på et nydelig sted. Det ser veldig bra ut, bildet har fin klarhet i seg. Sykkelen ser jo helt rå ut. Men den ser veldig original ut da, fra fabrikken. Sånn karosserimessig, kåpemessig var det jeg skulle si. Så vi rater den der til en karakter A. Ja. Neste på lista, Night Set Racer. Sin CBR 500R. Ikke mye som har blitt gjort
på den her, annet enn pottese. Jeg ser ikke hvilket merke det er, men det ser også ut som, fra den vinkelen her, at du har på originalt skiltoppheng. Og vi alle vet at originalt skiltoppheng er ikke like kul som kort skiltoppheng. Det er veldig synd hvis du har kort skiltoppheng, men fra den vinkelen her så ser det ikke sånn ut, og vi må gå ut ifra det vi ser på bildet her. Da faller du dessverre lenger ned enn der jeg skulle ønske jeg kunne plassere deg. Sorry, men regler er regler. Det blir en karakter D. Nei, vent da, det blir karakter C. Ja, sånn. Neste på lista, Aine Ias punktum understrek. Jeg kan ikke så mye om sykler av den typen her. Men ut fra det jeg kan se da, så ser det ut som du har gjort ganske mye sånn med dekaler og diverse. Den her kan definitivt wheelie, og den kan vel definitivt kjøre. Og jeg synes syklene er relativt kule, så... Men de er ikke så kule, men de er kule. Jeg tenker B. Det får bli en B på det her. Ja, B. Neste bilde, sendt inn av en anonym. Litt vanskelig å se når du står i en helt annen kommune og tar bilder av sykkelen din. Men ut fra det jeg kan se med kikkert her, er at dette er jo en moped. Og det er greit, moped kan bli sendt inn. Ser ut som du har gjort ganske mye med sykkelen din, men fra den avstanden her så er det vanskelig å se. Dessverre så blir også, da blir du ratet som C da. Jeg ser ikke. Karakter C. Så neste bilde. Bilde av ikke E, men 2 CB 650 er det vel? Ja, 650. Jeg har personlig eid en CB 1000. Fantastiske sykler. Liker dem veldig godt. Men som vi kan se på bildet her, du har ikke byttet potte. Du har originalt skiltoppheng. Du har egentlig ikke gjort så veldig mye med sykkelen. Men det ser ut som du tar vare på den, fordi den er veldig ren. Men det er et sånn minste krav for motorsyklister. Det eneste du skulle få pluss på, selv om vi ikke skulle rangere det, er at sykkelen er en bra sykkel overall. Men vi rater utseendet, og dessverre, hvordan bildet er tatt, det er ikke så mye filter eller noe sånn kul vinkel eller noe sånn, så blir det en D, altså. Jeg tror det er greit å også innføre en regel til på ratingen her, at jeg kan fravikle reglene jeg har lagd hvis jeg må. Jeg tenker det kan være en regel D, regel nummer 2. Jeg kan fravikle reglene og regelverket jeg selv har laget når det måtte passe. Ja. Neste, vår første, KTM Duke. Hvilken modell det er, det vet jeg ikke, men det er en Duke, det står på siden, obviously. Kule fargekombinasjoner, hvit og oransje, det er d***fett. Ganske tøff sykkel, ser ikke ut som du har gjort så j***a mye med, men der kan jeg ta helt feil, kan jeg ha at du har gjort ekstremt mye. Alt jeg kan se da, med mitt svaksynte øye, er speil og kort skiltoppheng. Men sykkelen var ganske kul, likte hvordan han så ut. Og litt vinkelen på bildet var litt sånn rart, altså hvis jeg bare snur litt sånn, litt lettere for meg å se. Slipper å knekke nakken. Jeg tenker sånn fort og gærlig, karakter A. En fin sykkel, med tøff fargekombo. Neste på lista, MC-duden foran deg. Du har sendt inn 2 bilder, vel å vite noe om at regler er regler. Men du la altså til at med GoPro-feste på vindskjerm, kortere skiltoppheng og stelt bla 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 bla. Du kan skrive så mye du vil av hva du har gjort, vi går ut fra hva vi kan se. Derfor så må vi følge reglene og fjerne det ene bildet, og da velger vi å fjerne den. Og da kan vi se her at du sitter på en hva som ligner en elektrisk sykkel. Går ut fra at den ikke er din. Så derfor, planen her er å rate deres sykler, ikke andres. Og da må vi dessverre, jeg må være streng, det blir en F. Jeg tror ikke den elektriske sykkelen der kan en wheelie engang. En R6, sendt inn av en anonym. Alltid synes at denne R6-modellen er sexy. Veldig overhyped, tror jeg, men det har litt med å si, tror jeg, også fordi du får ikke tak i Norge mer. Det var vel et eller annet med eurokrav, at den ikke stilte riktig der, jeg vet ikke, men du ser den veldig sjelden på veien. Men bildekvaliteten her kunne vært mye bedre. Du ser at du har exospottet og gjort litt sånn, eller jeg ser egentlig ikke exospottet herfra engang, så vanskelig vinkel å bedømme fra. Men utifra det jeg kan se her, så er det en R6, og sykkelen er veldig fin i seg selv, men bildet kunne vært mye bedre, så det blir en B. Nå er jeg streng, ass. Neste anonyme på lista. Dette ser ut som en BMW, hva er det for noe? R1 250, største modellen av BMW i hvert fall. Fett! Kult at du liksom har equippet den med masse turutstyr og alt sånn duppeditter og gadgets. Og bildet, kunne tatt en litt kulere bilde, men sykkelen var kul. A! Det blir en A, enkel A. Neste, en blodrød Ducati RV2. Veldig kul sykkel,
Ser veldig basic ut at du ikke har gjort så veldig mye med den, for jeg ser ikke potta heller. Kul sykkel! Neste på lista, sendt inn av Anne on two wheels. Veldig fint bilde. Veldig vanskelig å se da, hva jeg ser på. Men ut fra det jeg kan se, så ser dette ut som en Yamaha RMT07, kanskje. Ikke original potte, det liker vi, det bra. Vanskelig å se. Så, vet du hva, vi må være strenge her. Det vanskelig å se på bildet. Fint bilde, bildet tatt på Penn State og sånn. Men jeg ser ingenting. Karakter B. Proto Wires. Veldig fett bilde det her også. Det er vanskelig å se når du tar bilder av assen på en sykkel. Det er lettere å dømme ut fra fronten, hvis du skjønner hva jeg mener. Men veldig kult bilde. Sykkelen ser ganske bra ut fra den vinkelen. Så enkel A. Oh god. Oh god. Kobe! Neste på lista, ser ut som en Honda, hva er det for noe, CBR 500R, dette her også, en svart en, i mørket, med lys på, veldig vanskelig å se da, hva jeg ser etter her. Og jeg må være streng, fordi bildet er, det er veldig vanskelig å tyde bildet, så det her blir en D-kompis, sorry. Trodde ikke du skulle svare. Jo kompis, det skulle jeg, så du sendte oss et nytt bilde siden jeg svarte, virker det som. Og det bildet her var ikke så mye bedre. Men du fikk med ikke bare skyggen din, men månen i tillegg. Og det er jo godt gjort det, så det blir en D. Sara Cattle, eller Sarah Cattle, jeg vet ikke hvordan du vil ha det uttalt, sin R6. Dritkul. Du har en Yoshimura potto, hvis jeg ikke husker feil. Absolutt en nydelig sykkel. Bra tatt bilde. Det blir en S på den der, altså. Det er liksom så enkelt, bare ha en fet sykkel og ta et bra bilde, så blir det bra karakter, ikke sant? Prøv å få litt fortgang på dette her, så vi ikke bruker en halvtime på denne videoen her. Neste sykkel, sendt inn av en anonym, er en Yamaha MT-09, og du sendte meg en melding også. 2014 MT-09 i litt kjedelig farge, rose to vei. Og kompis, det er jeg som driver med rating her, ikke du. Du skal ikke si til meg hva jeg skal gjøre. Så på trass av det du sa, så synes jeg sykkelen din er kjempefin. Jeg liker fargen veldig godt. Det blir en S-tier, rose to vei. Jeg som er sheriffen her, kompis. Neste her er ikke klassifisert som en A-klasse motorsykkel, men jeg synes det var ganske morsomt, så jeg måtte selvfølgelig ta med den. Han skrev, «Halla, jeg har ikke en MC, men en sykkel med motorsagmotor. Kan jeg bli rated av deg?» Og da tenker jeg med en gang, «Send? Dette her må jeg se.» Og han sendte to bilder da. Et ifra prosessen, og neste bilde her er ferdig bilde. Jeg kan ikke annet enn å si at den kreativiteten her er jo helt sinnssykt. Og jeg lurer på, kjøreren, altså, fungerer den? Kan du kommentere i kommentarfeltet, du som lagde den, om den her kjører, og kan du lage en video på det? Fordi hvis den her kan kjøre, så blir den S-tier, uten tvil. Men siden jeg ikke har bevis på det, så blir den en C. Neste, en Buell XP12. Kul sykkel, ser ut som du har gjort en del med potte og speil og kort skiltoppheng og sånn. Kule fargekombinasjoner, lett for meg å se hva jeg ser på her. Så den ser veldig clean ut, det blir en A. Neste, sendt inn av en anonym. Dette her er en Honda. Og oh my god, den her var d***kul. Det her var så clean at vet du, det blir lett en S. Easy S. Nydelig tatt bilde. Og en fantastisk pen sykkel. Gjennomført nydelig. Neste på lista, enda en Yamaha. Dette ser ut som en E125, står det på siden der, ja. Og du la inn en melding også til meg. Jeg investerer i YouTube-kanalen din. Tusen takk for det. Det er gøy å høre at du liker kanalen. Men det hjelper ikke på ratingen her. Vi må fortsatt dømme deg på lik linje som alle andre. Veldig plain bilde. Ser ut som det eneste du har gjort her er speil. Original Lexus, original skiltoppheng. Sorry kompis, det blir en C altså. Skal vi se, hva er dette for noe? Suzuki... Hva står det der? Får prøve Google da. Skal vi se, Suzuki K. Bilder... Nei, jeg vet ikke. Jeg vil få ta utgangspunkt i det bildet her da. Så da tror jeg ikke du leste reglene klart nå, kompis. Dette her er en motorsykkel rating, så det blir en karakter E på den her. Du følger regler. Neste, Kawasaki Ninja 650, hvor det også ble lagt inn en liten melding. I always get slandered for it, so give it your best shot. Og da må jeg svare så rødde som jeg er at det er no mercy på det jeg driver med.
Hvor du da svarer igjen på at du expect nothing less, og i tillegg sender meg to andre bilder. Noe som er veldig uheldig, fordi sykkelen er veldig kul og bildene er veldig fine, men vi må gå ut fra reglene. Og da velger jeg et bilde, og som vi kan se så er dette her en vindmølle og ikke en sykkel. Dessverre, da blir det karakter E. Begynner å bli litt sånn småsliten av å rate sykler nå. Jeg har mange igjen, så det kommer nok til å komme en episode 2 av dette her. Så jeg tenker at vi kan ta en siste sykkel, og så må vi wrap it up på den videoen her. Så får vi heller lage en del 2 senere en gang. Skal vi se, sykkelen her er en, ser ut som en BMW S1000. Ganske kul, men du la inn en melding her også, ser jeg. Rate away, sykkelen er så fersk at jeg ikke har rukket å bytte ut den grusomme vindskjermen ennå. Hvis du har kommet så langt inn i videoen nå, så har du kanskje skjønt hvordan jeg vurderer å rate syklene. Og utenfor det han skrev, så kommer jeg til å basere hele denne ratingen på syklen hans 100% basert på den vindskjermen. Syklen din er kjempekul, men den vindskjermen gotta go. Og utenfor den vindskjermen, sorry kompis, det blir en C. Da tenker jeg vi setter en stopper for ratingen her nå. Jeg har fortsatt en del bilder igjen som må rates. Jeg har ikke tid, så en del 2 kommer sikkert til å komme etter hvert. Når? Vet ikke. Nå har dere som har sendt meg bilder som ikke har kommet med denne videoen her, en gyllen mulighet til å slette det bildet dere sendte, for så å sende meg et gullbilde. Kødda, jeg har faktisk lagret bildene deres, så dere slipper ikke helt unna, men jeg kan adde det nye bildet deres som er sånn oppdatert da. Men send meg gjerne bilder av sykla deres på Instagram, ikke på TikTok eller YouTube, for det er ikke alltid jeg får notifikasjoner fra de appene, så jeg ser ikke om dere skriver, men Instagram så får jeg alltid beskjed når dere har skrivet da. Følg meg gjerne på Twitch også, tenker jeg skal ta opp gamingkarrieren litt grann nå i vinter. Blir ikke sånn gaming hver dag, men kanskje en gang i uka. Kanskje en gang i måneden. Kanskje ikke. Jo, det blir litt gaming. Litt skal vi få til. Så følg meg gjerne der også, HanBakDeg24 på Twitch også. Og så håper jeg dere alle sammen har en god jul og godt nyttår. Hvis det ikke kommer en ny video før det, så snakkes vi på nyåret. Ha det!